Nina fikk en skiveprolaps i 2003, og har siden dette slitt med mange tilleggsplager. Smerter i hode, skulder og nakke gjør det vanskelig for henne å ha en normal hverdag. Hun er 50% ufør og har hatt lite krefter til et sosialt liv utenfor jobben. Det som er påfallende i Ninas tilfelle, og som dessverre er ganske typisk for mange pasienter i hennes kategori, er at hun ikke har vært igjennom en grundig funksjonsundersøkelse i løpet av de 5-6 årene som hennes plage har vært. Da Nina gikk til kiropraktor i 2009, ble det endelig gjort en grundig funksjonsundersøkelse. Så kom kiropraktor og begynte å undersøke meg, og trykte på mange punkter som jeg kjente at der var det vondt. Men hva er egentlig en funksjonsundersøkelse? En funksjonsundersøkelse, det er en tidkrevende prosess, og når man gjør en sånn undersøkelse, så lokaliserer man funksjonsfeil, altså strukturer i muskel- og skjelettapparatet som ikke beveger seg normalt. Det var veldig vondt, men det skjønte jeg en dyd av nødvendighet for å finne ut hva som feilte meg. Og da fant han ut at det var låsninger i nakke og kjeve, som da antagelig førte til en stråling til hodet, og som ga meg mye hodepine. Og så var det skreddersy, et tverrfaglig behandlingsprogram, der vi kombinerte kiropraktikk, massasje, triggerpunktbehandling, behandlet kjeve, kjevemuskulaturen, og så brukte vi akupunktur for å fjerne flest mulig funksjonsfeil på kortest mulig tid. Og i Ninas tilfelle så var dette veldig effektivt. Og det er også grunnen til at hun i løpet av allerede til 3-4 behandlinger begynte å kjenne at det var stor forskjell, mye bedre funksjon og vesentlig mindre smerte. Etter de her behandlingene så har jeg ikke mer Ibux, står opp om morgenen, har ikke hodepine lenger. Føler at livsgleden er tilbake, jeg er glad, jeg har fått gnisten i øynene tilbake og mer energi. Så det går rett til veien. Det blir et paradoks da, at det er tusenvis av nordmenn, sikkert mange tusen nordmenn, som går rundt og er helt uføre, halvt uføre, langtidssykemeldte, som har enkle funksjonsfeil, som kan behandles med veldig enkle metoder.